En riktig god mandagsmorgen alle sammen, og velkommen til Børsmorgen på den 4. september. Mitt navn Marius Thorensen, sammen med aksjekommentator Carl-Johan Molnes på Smestaddammen her i Oslo. Europeiske futures peker svagt opp, og både DNB og Nordnet venter en oppgang på rundt 0,1 fra start her hjemme på en dag der amerikanerne har tatt seg fri for å feire Labor Day, samtidig som ledigheten der borte stiger. I dagens sendingen så skal vi snakke om offshore og supply, får jeg si, med Fearnley-analytiker Theodor Sørli. Vi skal drøfte hva som kan røre seg i Nvidia, men aller først må vi titte litt på markedet, for oppgangen på Oslo Børs i dag ventes etter at vi altså forrige uke så en oppgang på hele 2,75%, nesten 1266 poeng. S&P 500 lå ikke langt bak, med en oppgang på 2,5 i forrige uke, mens da Nasdaq slo, får vi si, alle med 3,25, Dow Jones opp 1,4. På selve fredagen så endte vi opp 0,81 her hjemme, litt blandet på Wall Street, da Nasdaq var noe ned, og det skjedde jo da etter at vi fikk disse sysselsettingstallene fra USA for august måned. Det ble skapt 187 000 nye jobber, over estimatet på 170. Man reviderte i midlertid både juni- og juli-tallene kraftig ned, og vi får også ta med da at man må tilbake til mai for å finne et jobbtall over 200 000. Det mange vet seg merke, som jeg hintet om i introen, var at ledigheten i USA økte fra 3,5 til 3,8. Det var ventet at den skulle ligge stabilt, og 3,8 er altså det høyeste tallet vi har sett siden februar 2022. Antallet ledige i USA nå opp i 514. Lønningene tikket opp over 0,2 for måneden, og er da opp 4,3 på årsbasis. Så det er nå ikke bare Olav Chen i Storebrand, som vi snakket med i forrige uke, som tror at rentetoppen kan være nådd i USA. For etter at tallene kom, så skrev DNB Markets Knut Magnussen at rapporten støtter deres syn om at vi nå er ved toppen av rentenivået i USA. Så får vi se hvordan det går da når det er rentemøte senere denne måneden. I dag så er det grønt på de asiatiske børsene. Særlig Hongkong peker seg ut. Opp 2,4% på Hang Seng nå. Eiendomsaksjene bidrar til det store løftet. Ifølge Bloomberg så er det lansert nye grep for å stimulere eiendomsmarkedet i Kina, inkludert et kutt i krav om hvor mye egenkapital man må ha bak et boliglån i store byer som Beijing. Nordsjøoljen litt grann ned, en snau halvprosent nå på morgenkvisten, men vi er likevel, får jeg si, på et høyt nivå. 88,50 ligger vi på nå. Det er opp da 3-4 dollar fra bunnen vi så i forrige uke. Den amerikanske lettoljen også solid over 85 dollar fatet. Teknologibedriften Norbit kjøper det kanadiske tech-selskapet Ping DSP. Oppkjøpet vil utvide selskapets produkttilbud innen Ocean-segmentet, skriver Norbit i en børsmelding. Dette kanadiske selskapet er verdsatt til litt over 3 millioner dollar og skal finansieres da 70% med cash og 30% via en rettet emisjon som Norbit skal gjøre til selgerne. Da får jeg også bare nevne, Carl-Johan, før vi kaster oss over Nvidia, at en liten løpemelding fra disse frierne til Kahoot. Nå har østerrikske konkurransemyndigheter sagt ja på budet på 35 kroner, men vi får se om Goldman Sachs og Eilert Hanoa og resten av Co får nok støtte til dette oppkjøpet sitt da. Ja. Det blir vel kanskje ukens store spenning? Ja, vi får se. Ja. Skal vi skrive litt, snakke litt om Nvidia, som både tidligere Skagen-forvalter Kristian Falnes har skrevet om på Twitter, og du har skrevet om i avisen i dag? Ja, ja, det er... Nvidia har blitt veldig stort, og det, ting har gått litt for fort, tror jeg. Og det er jo one-man-show, og det er jo veldig bra å være en flink selger og en flink teknolog, men du må si nei til ting også. En god banksjef vet jo det, at det handler om å si nei på en måte som gjør at folk tror de hører ja, men det er egentlig nei, så alt annet enn et klart ja betyr egentlig nei. Og det som er den rykende pistolen i dette her er jo at de har kjøpt tilbake 2 millioner egne aksjer til toppkurs, da, $499, og alt... Etter at kvartalsrapporten juli kom. Ja, ja. Og liksom ventet hele kvartalet, og hele tilbakekjøpet skjer på høyeste kurs. Det er helt fy-fy. Og så det neste er jo da at de har inngått samarbeid med selskapet CoreWeave, som er fundet av Magnetar Capital, som var de som fundet de verste søppelobligasjonstradene, hvor du hadde, og det er fra filmen i The Big Short, så sitter Steve Carell og spiser på en restaurant med søppelobligasjonstraderen Wing Chau, og han forteller litt om hva han gjør der. Men det de gjorde var at de fant de verste lånene, og så pakket de sammen, solgte de til kunder og gikk selv short dette her. Og du kan være verdens beste på kunstig intelligens, men hvis du ikke ser filmer og du ikke følger med i avisene, så kommer du ikke langt i verden. Altså. Du må følge med, du må si nei til Magnetar Capital,
Og at de ikke har skiftet navn er helt utrolig. De ble dratt i retten av Wing Chao, som du ser i den filmen. Han gråt jo i retten når han forklarte. Så de må ha gjort en deal som gjør at de kunne saksøke banken. Du vet, det siste subprime-settlementet var jo med UBS nå bare for en måneds tid siden. De måtte ut med 1,4 milliarder dollar. Men denne gangen tror ikke Magnetar Capital kommer unna. Og det folk på Twitter spør, er dette en ekte ordre? Og Magnetar setter jo dette her opp sånn at når de bare trekker dette her, så stuper jo aksjen. Så de har jo satt opp den traden til å feile. Vi har altså lagt inn masse bestillinger. Ja, Corby, hvorfor skal Corby få lov til å legge en ordre på 2,3 milliarder dollar når salget var på 7 milliarder dollar forrige kvartal? Det er køer folk skal kjøpe. Er det fordi at det ligger en avtale om at de skal sende disse videre til Kina? Det tror jeg ingenting på. Men altså, hva er det som skjer her? Altså, det virker som de har mistet kontroll over... Det går for fort. Det har blitt for stort, det går for fort. Og de eneste som elsker dette her er advokatene. De har nå vært her lang weekend, de sitter og drikker Ocean Breeze, det er ikke mye blandevann i de drinkene, sitter og koser seg, og når de kommer på jobb på tirsdag, så er det å åpne arkivfilen og begynne å samle inn informasjon, det gjør seg klar. For det som skjer, det, triggeren i dette her, er at med en gang et pensjonsfond har tapt 100 millioner dollar, så er de nødt til å saksøke selskapet. Når det er noe sånt som dette, så er de nødt til å saksøke selskapet. Hvis det viser seg at de har vært med på å manipulere en aksjekurs, sånn som det ser ut det har gjort. Og da kommer advokaten inn, så legger pensjonsfondet ut dette her på anbud, og så byr da advokatene, og så typisk da, så byr de da mellom 15-20% av det de drar inn tilbake igjen. Det er klart, når du har et selskap som er verdt 1000 milliarder dollar, steget på sånn 200-prosent i år, og du har manipulert aksjekursen, dette blir jo den største søksmålsfesten i USAs historie, hvis de kan bevise at dette her er gjort med, at de har kjørt den aksjekursen opp til himmels med viten og vilje, og det tyder du på når du gjør dette tilbakekjøpet av aksjer til høyeste kurs. Så du kan si alt du vil om teknisk analyse, men når svindelen kommer inn, da er det strek ned på aksjekursen. Ja, vi vet jo om noen som har sluttet med bruk av teknisk analyse i det siste, på regjeringshold i hvert fall, men jeg tenkte fra spøk til alvor, som du påpeker, så har jo både altså flere i ledelsen styre benytter sjansen til å selge under en del aksjer de siste år, da. Ja. De har solgt lite innside kjøp, så det er vel et rødt flagg også for en del. Men at de har også solgt mye, da. Det er også en som har sittet i styret siden 2008, og CFO har også solgt etter kvartalsrapporten. Så jeg tror ikke de skjønner hva de holder på med. Dette jeg bruker å si det når du jobber med finans i USA, det er som å sitte med en dynamittkubbe i fang. Altså, hvis du ikke vet hva du holder på med, det er så mange lover og regler du må følge, og hvis du skjønner det, du kan ikke jobbe med dette her. Det er... Dessverre, altså. Ja. Nvidia er et selskap som ikke er klar for primetime, rett og slett. Disse gutta her, de kan ikke styre dette selskapet, det har de vist. Så jeg er helt sikker... Altså, de har kontroll på brikkene, men ikke... Ja, men det hjelper ikke. Det er ikke nok. Det er alt for strategisk viktig. Kan ikke bare selge 2,3 milliarder dollar til selskap ingen har hørt om, som kan linkes til den verste traden, Magnetar Trade. Når du kan google det Magnetar Trade, den ligger ute, og enkelt Google-søk vil avslørt dette her. Vi får se. Det er ikke så lenge siden de kom med siste kvartalsrapport, da, men det kan jo skje ting utover høsten da. Ja. Vi får følge med. Vi skal snakke litt i offshore også, Karl Hans, så kan jeg anbefale Karl Hans kommentar til alle som er interessert. Ligger ute på FA.no. Norbit, som er ute på, opp 0,3% fra start. Kahoot ligger flatt foreløpig på 34,25 budet fra Goldman Sachs-grupperingen og Eilert har noe med resten av oppkjøpskonsortiumet, som det fint heter, på 35 kroner aksjen. Fristen er da senere i denne uken. Oslo Børs starter opp 0,36% og har da bikket over 1270. Vi er tilbake med Theodor Sørli. En kort kommentar er jo at linken til filmkuttet, det 6 minutter filmkuttet, ligger i vår digitale versjon. Så du må trykke på den linken, få den direkte. Fine også. Ja. Vi er straks tilbake rett etter dette. Og nå er det sånn med elbil at da på en måte får du bensinstasjonen hjemme. Nå merker jeg at du begynner å bli bærekraft. Det at folk kjører rundt biler til 1 million, det var forbeholdt veldig få før. Og nå kjører jo alle rundt i en bil til nærmere en million. Som jeg sier, jeg har den drømmen, men jeg har aldri hatt en G63 på den turen.
Siste pris. Siste. Du har gitt den prisen, men hva er den siste prisen? Siste prisen, ja. Vi vet første pris, middels pris, ikke interessant. Siste pris, det er det vi vet. Da skal vi ta inn dagens gjest og snakke offshore. En bransje som nå endelig tjener penger. Theodor Sørli, Fearnley Offshore Supply, velkommen til oss. Takk. Da vi snakket sammen, så sa du nettopp det at vi snakket litt om kvartalsrapportene fra Doff og Solstad og sånn, at endelig skjer det ting. Det er litt sånn den følelsen man også har, da, at nå etter mange, mange år med oljebrems og mye gjeld, fortsatt mye gjeld i flere av disse, men det begynner likevel å bli en slags optimisme å spore. Ja, det gjør jo det. Du så på kvartalsrapportene nå at du hadde ca. $30 på CM, og så hadde du over 1 milliard på Doff, og så hadde du ca. 300 millioner, litt over 300 på Solstad. Så de fleste store børsnoterte rederiene tjener jo gode penger nå. Gjeldssituasjonen er som den er. Noen har mer enn andre. Men overall så er det en betydelig endring fra fjoråret, hvor det var veldig mye optimisme, og man snakket veldig mye om fremtiden. Men nå materialiserer det seg i faktisk earnings i kvartalsrapporten. Hva er det som er utløsende? Ofte ser man liksom på balans av flåte versus etterspørsel. Så er det jo selvfølgelig oljeselskapenes investeringsvilje. Nei, altså det er jo som du nevner, oljeselskapene bruker mye mer penger nå. Og det forventer vi kommer til å fortsette i løpet av de neste årene. Så 2020 var et bunnivå. Det var grusomt, det var ingen som tjente penger. Nå øker det gradvis, og så innen neste år så forventer vi at det stabiliserer seg på et høyt nivå, og ligger der i hvert fall frem til 2027. Samtidig så har det ikke skjedd noe med flåten. Så det er en supply-side som ikke har endret seg, mens etterspørselssiden har hatt positiv utvikling. Og da får du bedre rater, bedre utnyttelsesgrader. Og det ser du nå på kvartalsresultatene, at de rullerer inn på nye kontrakter på betydelig høyere nivåer. Du peker på, dere er jo stadig ute med nye oppdateringer som jo kunder av dere kan lese ganske gjennomgående analyser, men du peker på at liksom høyere rater, eller ratene utenfor Nordsjøen er høyere nå. Som dere mener er et paradoks gitt, at ofte så er båtene som opererer i vårt lille plaskebasseng rundt i Nordsjøen av bedre kvalitet enn det man finner i Asia eller i Mexikogolfen eller andre steder. Ja, akkurat. Og du ser at norsk bygd tonnasje spesielt, det er liksom premium i offshore-markedet globalt. Ratene i Nordsjøen har legget bak resten av verden nå, og det kan på en måte relateres til riggetspørselen også. Siden rigger har forlatt Nordsjøen, så ser rigger har gått inn til Namibia, til Gulfen, til Brasil, til Australia. Og da fortsetter da følger OSV-aktiviteten disse riggene, som fører da til at aktiviteten i Nordsjøen ikke har vært fantastisk de siste to årene, men det er mangelen på relevant tonnasje som har drevet raten og utnyttelsen opp. Så det har ikke vært noe veldig flott sommer i Nordsjøen på riggsiden i år eller i fjor, men bare den nedgangen i relevant tonnasje de siste årene, den har gjort at utnyttelsesgraden går opp, og dermed går raten opp. Ja. Men fremover da, hvordan ser det egentlig ut i Nordsjøen? Jeg merket meg jo, det var vel Solstad som sa at de er forberedt på å bli med. Ja. Bli med nedover til både Afrika og andre regioner for å fortsette å sysselsette båtene sine. Ja, og Nordsjøen nå utover høsten og vinteren, så er det ikke noe spådd noe sånn riggbonsana. Du ser neste år så begynner effekten av noen av de puddene som ble lagt inn i fjor å komme. Så kom jo pudder for over 200 milliarder kroner innen nyttår i fjor. Grunnet oljeskattepakken, de vil jo føre til høy etterspørsel frem mot 27-28, siden da skal de prosjektene live. Det begynner allerede neste år med drillingkampanjer. Så hvis du ser liksom fra høsten og vinteren, ikke noe ekstrem etterspørselside, men supplyen er jo fortsatt veldig, veldig liten. Og du ser de etterspørselsdriverne globalt trekker båter ut av Nordsjøbassenget. Sist så nevnte jo dere forrige uke Solstad, 5 ankerhåndterere på lang kontrakt i Afrika. Det har jo en materialeffekt på Nordsjøbalansen med tanke på at vi får forventet mellom 30 og 40 skip i Nordsjøen. Så når du tar ut 5 ja, båter på 1 kontrakt, ja. Det er en ganske, ganske stor andel av flåten, rett og slett. Samme PSV-er, vi vet om i hvert fall opp mot 10 PSV-er som skal ut på lengre jobber utenfor Norge. Og da kommer de jo trolig tilbake på et tidspunkt, men i de periodene så får du trangere spotmarked i Nordsjøen. Skal vi snakke litt om også finansieringen, for selv om inntjeningen begynner å bli langt hyggeligere, så jobbes det jo fortsatt på kammerset med opprydning i balanser og greier. Doff har jo gjenoppstått, eller blitt født på ny, med børsnotering i våres. Solstad ned fra en rundt 21 til 15 milliarder i gjeld nå, med salg av alle disse supply-båtene til Tidewater, men de har likevel mye forfall neste år som de jobber med å refinansiere. Hvordan ser egentlig på en måte bankenes og investorenes interesse ut om dagen til å refinansiere og stille opp med finansiering til disse rederiene? På gjeldssiden så er det ganske tøft.
på vanlig tradisjonell bankgjeld, så har de store bankene gått gjennom en periode hvor de har ønsket å redusere eksponeringen sin mot bransjen. Så veldig mange gikk på ganske tøffe smeller under krisen, og du ønsker å redusere eksponeringen sin, og du ser en del lån ikke rulle videre etter de maturer. Det er ikke isolert sett positivt for bransjen, men det er alternativ kapital tilgjengelig, som for eksempel leasing. Og egenkapitalmarkedet innenfor offshore er vel kanskje noe av det sterkeste du har, i hvert fall på Oslo Børs nå. Sentimentet er veldig sterkt, earningsen går opp, investorer er villige til å tilby risikokapital, holdt jeg på å si. Men selvfølgelig, det blir jo tøft, siden hvis du har 15 milliarder i gjeld, eller 18 milliarder i gjeld, og bankene har en stand om at vi ønsker å gjøre mer fornybart, så må du finne løsninger som er tøffe å finne i markedet. Og som et eksempel, Tidewater, de gjorde et usikret bond nå før sommeren. Det er verdens største og mest kalde globale, mest likvide offshore-selskap, og de hentet penger på over 10%. Ja. Så kapitalen er dyr. Da skal du tjene penger på det du driver med. Det er akkurat det. Men sånn som Exxon gjør jo det veldig bra i Guyana, 6 milliarder dollar i overskudd, veldig lave skatter. Og Dof Group har en stor rammekontrakt med de. Kommer det mye mer aktivitet rundt der som trekker tonnasje ut fra andre rederier? Vi mener definitivt det. Exxon Mobil, de har jo planlagt en FPSO-oppstart hvert eneste år fra neste år til 2030, bare i Guyana. Break-even på de FPSO-ene ligger mellom 25 og 35. Så det sier litt om lønnsomheten de har i prosjektet. På hvert av produksjonsskipene på feltene. Ja. Akkurat. Og det gjør også at vi blir veldig positive til bransjen på mellomlang sikt, siden nå produserer du på en helt annen break-even, det er en helt annen helse i sektoren. Equinor sa i sin årsrapport nå at for alle prosjektene de utvikler i sin pipeline i dag, så har de en payback-periode på 2,5 år. Halvannet på norsk, ok. Jeg synes det er litt egen reklame, men jeg har 2,5 for hele globale portefølje. Riktig, og det sier jo litt om kallet helsen i sektoren, og derfor mener vi at det er mye mer sunnhetstegn, og at oppturen kan vare lenger, siden du får ikke den ekstreme sykliske oppgangen, hvor oljeselskapene tenker, ok, nå skal vi ha tilgang på den infrastrukturen vi trenger, og så tjener du veldig mye som offshore-reder, siden ratene går veldig, veldig fort oppover, men nå er det mer disiplin blant kontraktørene og oljeselskapene. Du får en gradvis oppgang, som gjør at du ikke får den der ekstreme boomen bust. Så hvor mye support-tonnasje drar hver nye FPSO? Hvor store er disse her? Det varierer enormt på hvor de ligger i verden. Hva er vanndybden? Hvilken region opererer? Men det er med Guyana, altså dette er jo deep water. Altså, vi teller innenfor for eksempel Gulfen, så ligger du på opp mot 4 PSV'er per enhet som produserer. Og så har du jo en stor installasjonsfase, hvor du kan trekke, vi vet om FPSO-hookups som har trukket 5 ankerhåndterere over en lengre periode. Så du kan jo begynne å legge på alle de FPSO-ene som skal oppnå. Du har jo Johan Castberg neste år i Nordsjøen, Penguins-prosjektet på UK-sektoren som ble utsatt fra i sommer. Jotun skal live neste år, og så du ganger det med antall ankerhåndterere du trenger for å gjøre den jobben, og da snakker vi spesielt high-end, norskbygd tonnasje, gjerne eid av norske rederier, så blir det jo fort hyggelig hvis alle disse prosjektene kommer til å skal produsere 45 000 fat og koster 5 milliarder dollar. Hva er liksom de FPS-zonene som Exxon har? Hvilken størrelse er det på de, og hvor mye koster de? Summen på hva det koster, det vet jeg ikke, men de har vel en kapasitet på opp mot 200 000 fat om dagen. Så det er skikkelig store. Det er svære greier. Ja. Funt mye av det, grådig mye av det i Guyana. Ja. Men bare for å ta det da, litt det du sier om finansieringen, kan det bli sånn at et Solstad da, som skal ut og må finne en eller annen løsning, at de må tenke litt annerledes nå, at de må kanskje kjøre en misjon, fordi at de får ikke like mye kapital hos bankene som man kunne gjøre i gamle dager? Jeg er ikke aksjeanalytiker, så jeg skal ikke spekulere for mye i det. Men at de kommer til å nå en situasjon hvor du kan utløse ting, det er mulig. Men de er en veldig, veldig fin flåte. Den tjener mer penger for hvert kvartal nå. Verdiene på skipene de eier går opp. De har gjort en god jobb i forhold til å kalle det diversifisere litt, med å kvitte seg med PSV-ene, få ned gjelden. Men hva, altså rent corporate movement, hva som trigger, om det er noe triggere, det vet ikke jeg og vil ikke spekulere i. Men si litt om transaksjonene som dere jo følger også mye med på. Solstad var en av de som solgte en hel flåte med PSV'er til Tidewater. Mm. Men det har jo vært, som dere omtaler i siste rapporten, Standard Supply solgte en enkeltbåt til Atlantica, er det vel det heter, Shipping. Hvordan liksom ser transaksjonsmarkedet ut da?
transaksjonsmarkedet ser bra ut. Blir det mye ut. Wheeling og dealing nå som liksom ting selger lyser ut? Og... Ja, men når det ikke er tilgang på kredit, så møter du et tak på priser. Så hvis det kun er egenkapital tilgjengelig, sånn som det er i dag, så møter du ganske fort et tak, siden du får ikke leveret opp transaksjonene. Og når den krediten blir tilgjengelig, så forventer vi at prisene løper ganske mye fortere. Selv om de har løpt vanvittig mye de siste 18 månedene, så forventer jeg at det akselererer fortere når kredit blir tilgjengelig. Men per i dag, for å løfte transaksjoner, så trenger du egenkapital. Og det er jo begrenset hvor mye egenkapital som er tilgjengelig, rett og slett. For en enkel PSV til $10, det kan de fleste løfte med egenkapital, men et flåtesalg til $200, det er ikke alle som har det i banken og kan løfte det med egenkapital. Nei. Så det varierer litt på størrelsen på transaksjonene, men innenfor single assets, kall det litt lavere threshold, så er det veldig, veldig, veldig god moment. Og vi har utrolig mange interessenter som ønsker å eksponere seg mot bransjen. Ja, for jeg skulle til å si, jeg husker jo i hvert fall før da det var litt action og hot, også for så vidt da vi liksom var på bunnen under oljebremsen før pandemien, så ble det jo satt opp mye sånn single purpose-selskap hvor man fikk inn noen investorer som kunne kjøpe seg en billig, og man gjorde noen fremskrivning på hvor bra dette skulle gå på bare et par-tre år. Ja, det er, liksom at, ja, det er så prosjekthusene begynner folk å ringe inn igjen til Meglerhusen og... Prosjekthusene i Oslo har hatt bra volym nå siden våren i fjor. Det har blitt gjort mye dealer, spesielt på PSV-er, siden det er, kall det det simpleste segmentet. Det er det som gikk først også i forhold til rater og verdier. Og jeg kan ikke telle altså, akkurat hvor mange, men sikkert over 10 egenkapital-dealer som har blitt gjort av prosjekthus i Oslo de siste 18 månedene. Du har jo Subsea 7 som har prøvd å legge inn bud på Dof Group, og Dof Group er jo relativt mye bedre kapitalisert enn Solstad. Tror, hvis de ikke får Dof Group, tror du de kommer til å legge inn bud på Solstad? Det vet jeg ikke, men at de trenger båter, det er jo ganske sikkert og visst. Du har jo hatt en backlog som har vokst og vokst og vokst for Subsea-kontraktørene nå. De hvert kvartal annonserer store pipelines som går til execution allerede neste år og året etter. Deres eksisterende flåte begynner å nærme seg full utilization. Og da er det jo trolig at du enten må ta en skip på long-term charter eller kjøpe skip. Om de har kapitalstruktur til å kjøpe et svært rederi som Solstad, det skal ikke jeg spekulere i. Men at det er OSV-behov fremover, det er trolig. Men CM Offshore er markedsverdi på 5,5 milliarder. Det er stort sett bare PSV av det, slik at de ikke får noe nytte av det. Nei, CM de har 9 ankerhåndterere, 4 konstruksjonsskip, et par PSV'er og noen assets nede i Brasil. Men det er jo litt sånn som en investeringsbank og en analysedepartement. Det skal være Chinese balls, siden du har en litt sammenlignbar aksjonærbase. Så det er nok store synergier mellom der, men de kan jo på en måte ikke jobbe så tett, siden han har jo andre aksjonærer også. Jeg la jo merke til at Christian Siem var jo involvert når man prøvde å kjøpe Farstad og prøvde å kjøpe RM Offshore, men det virker som at han alltid klarer liksom ikke å close dealen. Og det er på tross av at Subsea 7 er jo det mest gjeldfrie selskapet, 42 milliarder i markedsverdi, og er jo gigantisk, og det må være utrolig mange måter å gjøre en deal på. Vi kan gjøre langtidskontrakter på disse båtene, så gjør at du nedbetaler den gjelden på 5 år. Og, altså, det må jo være måter å gjøre det på hvis du vil, men det virker som at det, han egentlig ikke vil da. Han vil bare ha ting virkelig billig, hvis, ellers så er ikke han interessert. Og så er han inne, og så er han vekk igjen. Ja, altså det er jo mange som sikkert skulle ønske at du plukket opp på yesterday's prices. Siden prisene har gått veldig fort, og slik vi ser markedet i dag, så kommer ikke det til å stoppe med det første, siden det er som du nevnte, det er jo ikke noe nybygg. Vi får ingen materiell tilvekst på flåten, mens etterspørselssiden ser veldig positiv ut. Så er det unike faktorer som gjør at det å bygge i dag, det er veldig lite sannsynlig at du ser mange skip komme inn i flåten. Du har liksom finansiering, som vi har nevnt, veldig vanskelig å løfte, primært for olje- og gassfokusert tonnasje. Du har konstruksjonstid, som er betydelig lengre enn under forrige opptur. Du har prisen, som er betydelig dyrere sammenlignet med forrige opptur. Og du har teknologisk risk i forhold til fuel. Siden hva skal du bygge? Det er skipet. Det har en finansiell levetid på hvert fall 25. Sannsynligvis kanskje litt lenger. Skal du bygge det med hydrogen, ammoniak? Ja. Akkurat. Det er mye usikkerhet rundt det, og du trenger jo infrastruktur på land. Og når du kombinerer de 4 faktorene, så blir det veldig vanskelig for deg som reder å si, vet du hva, jeg skal bygge den subsea-skuta til 1,2 milliarder.
nesten all risken på egen hånd, i og med at du ikke får så mange kreditorer med. Men jeg merket meg, dere skrev jo og påpekte den siste analysen deres, at dere kalte det en liten milepæl med oppstarten av et nybygg i Tyrkia på et subsea-skip fra nyoppstartet Agalas. Er det litt sånn tilfeldig, eller er det sånn første spor på at noen faktisk tør å signere papirene på et verft? Nei, det er jo første spor. Det var jo litt sånn stas å se at noen tør å putte kapital inn i den asset-klassen der. Og det er jo spekulativt, så det er jo tøft. For da snakker vi liksom dyrere, mer kompliserte skip når man er på 60, liksom. Ja. Ja, men det er liksom ikke en sånn, altså det er ikke en 150-tons eller 250-tons veldig avansert skute. Det er en litt lettere IMR, brukt for mye survey-arbeid og den type ting. Så kan man jobbe både olje og gass og offshore vind. Men den skuta har, slik jeg har forstått, også fått veldig god finansiering fra lokale banker oppe i Nord-Norge. Og har et veldig sterkt team bak seg. Det er vel primært fra fiskeri, historisk. Men det viser jo at, kall det, når vi går gjennom denne, eller nærmer gjennom syklusen, så vil det være smart kapital tilgjengelig. Men det er bare veldig lite trolig å se mange av de, kall det, tidligere store, tradisjonelle rederne, trykk på knappen på disse enorme investeringene i dag, siden de har jo også en del legacy-gjeld, som gjør at det er trolig at du prioriterer utbytter og eventuelt nedbetaling av gjeld før du begynner å øke capexen din voldsomt. Hvordan, det er jo problem med havvind, men det er også problem med vindmøller på land. Altså, vindindustrien bruker mye ressurser på å reparere vindturbiner i Nord-Sverige, på Fosen og til sjøs. Hva er liksom tilbud og etterspørselsendringene der ser frem en som sum av alt dette her, hvor man driver og reparerer og vekst? Hva er liksom balansen der fremover for offshore support-næringen? På vindsiden? Ja, på vindsiden. Hvordan ser det ut neste to årene? Summen av all den uroen? Så slik vi ser det, så er det noen veldig store prestisjeprosjekter som da har gått litt surt, og det får enorm publisitet. Og du også lagde en kommentar på Ørsted nå nylig. Og det er veldig mye blest rundt da de highlightsene, men det er utrolig mange prosjekter som går fremover sånn som de skal. Så hvis du ser på, kall det, 1 til 2 år, så har ikke det noen materiell endring sannsynligvis på etterspørselen etter purpose-bygde CSOV-er som går inn i den installasjonsfasen. Ja, for vi har jo selskapet på Oslo Børs, da vi inn IVS, som har kjempegira, bygger opp nye flotter og skal satse. Det er ikke sånn at de risikerer nå at deres nybygginger går rett i opplag fordi at disse vindprosjektene ikke blir bygget som man har trodd? Det som er annonsert hittil har ikke den effekten i hvert fall. Men det som blir interessert å følge, det er jo hvordan er det auksjoneringen går fremover? Har disse nyhetene som har kommet nå gjort at investorer og utviklere ikke har samme risikoappetitt som de hadde for 2 år siden når de var villige til å betale toppdollar for å utvikle et felt utenfor Skottland? Og det er det du må sitte og følge med på, siden da kommer pipeline mot, lenger frem i tid. Men det er jo åpenbart at industrien har store utfordringer, strukturelle utfordringer, når du har tidens høyeste strømpriser og aksjekursen din går rett nedover. Utbyggerne må ta tap, og vindturbinleverandørene Siemens og Vestas taper penger. Ja. Akkurat, og du har jo en veldig, veldig levered balanse på mange av de prosjektutviklingene, og når da renten plutselig begynner å nå tosiffra nivåer, så er det åpenbart at det svir. Så det er jo behov for, kall det, en strukturert endring i måten det bygges ut på, sånn at det blir mindre sensitivt. Altså, på et lønnsomhetsperspektiv, siden lønnsomheten har rett og slett ikke vært god nok. Vi la jo merke til at Cadlers konsernsjef var i studio hos oss noen timer før Ørsted kom med sin profitvarning, og da, jeg hadde jo noen finske kollegaer i New York, og det var alltid spørsmål, hvorfor rapporterer de danske selskapene alltid så mye senere enn de andre? Ja, finnene, vet du, de er jo helt rådige, sa de, og det er jo for at det er ulike, det er for at det alle skal få lov til å vite hva som er resultatene før de kommer ut. Det er liksom løkringer, det er et system, sa Finne da. Og så at ingen profitvarning skal komme virkelig overraskende, og det er jo litt brutalt. Jeg tror ikke det er sant da, men det er jo litt merkelig at danske selskap alltid kommer så sent. Siste liten. Men Theodor, apropos det, jeg var litt overrasket. Solstad-sjefen sier at en tredel av EBITDA-en deres nå i kvartalet kom fra havvind. I olje og gass, liksom du nevnte jo Jotun-feltet, ikke sant? Så det har vært masse overskridelse for energi, så skal den FPSO-en ut, liksom omtrent hva det koster vil, for de kan ikke ha den ut av produksjonen lenger. Fordi liksom alternativkosten blir så høy, men hvordan ser det ut på havvind da?
gitt et Solstad eller noen andre som har ganske grei inntjening. Mm. Hvor sårbare er de for svingninger i den næringen? Fordi du trenger jo en del aktivitet bare på drift og service, versus da hvor mye skipskapasitet du trenger ved faktisk installasjon. Det varierer veldig på hvilket fartøysegment du jobber innenfor. Så det du ser på de purpose-bygde SOV-ene, som Edda har et par, men jeg er primært fokusert på CSOV-er. Så på lange kontrakter innenfor SOV, så har det alltid vært veldig mange tilbydere som er villige til å prise seg lavt. De har gjerne veldig billig kapital i ryggen, så de har ikke så høye avkastningskrav. Så da kan de gå på lange kontrakter og akseptere relativt lave rater. På service. På service. Ja. Så da inngår du en 10-årig kontrakt på lave ratenivåer, og så er du happy med den altså lave ensiffra avkastningen på det. Kanskje og den er du sikret nesten uansett hva som skjer, for at man må holde møllen i gang. Ja. Riktig. Så har du det installasjonssegmentet, hvor Solstad sannsynligvis har mer av sine inntekter på dette spacet, og der er det litt mer ad hoc. Okay? Vi hadde planlagt å ta på en båt, men vi endte opp med å ikke ta den på. Nå trenger vi virkelig en båt. Solstad, eller Siem, eller Doff er en av de som har de båtene. Da får du en god rate. Så da targeter du litt, det litt mer spekulative segmentet. Da kan du jobbe en 4-måneders kontrakt over sommerperioden med kommisjonering og installasjon, og da får du godt betalt, siden det rett og slett er mer ad hoc-arbeid, og disse båtene er jo ekstremt høy kvalitet og er altså i stor etterspørsel. Men da blir det blant annet de norske auksjonsrundene vi må følge med på, da. Hvor mange som melder seg på, om det er noen som har annonsert at de skal være med, som kanskje ikke blir med likevel. Og det er jo, ja, det var en liten utsettelse, men altså, i det store hele så er det veldig stas for den norske leverandørbransjen hvis det nå går fremover og du får en bra bud og det blir gjort på en ordentlig måte. Men det er en veldig liten andel av den totale kapasiteten du ser utviklet dette tiåret. Altså, Europa har jo annonsert over 100 gigawatt innen 2030 er målet, og vi hadde liksom under 30 i fjor ved årsenden. Så det er enorm kapasitetsutvikling som skal skje i Europa, i USA, i Taiwan, disse markedene. Så de 4,5 gigawattene som har blitt annonsert i Norge, det er jo mye i Norge, men totalt så er ikke det. Det vipper ikke balansen voldsomt. Nei. Er det kanskje nok til å, jeg vet ikke hvor hot det blir i havet, men er det nok til å få liksom disse gamle båtene som har vært i opplag, å få de ut og tilbake i liv igjen, eller nei, er tilbudssiden jo liksom ganske låst, at man enten må bygge nytt? Det er nesten ikke noe igjen innenfor de avanserte segmentene. Så hvis du ser på subsea, så er det liksom ikke noe, det er ikke noe excess-kapasitet som du bare kan hente ut. Hvis du ser på store PSV-er, så er basically alt ute. Offisielle flåtetall sier at det ligger masse enheter i Vestafrika og Gulfen, men ratene har jo eksplodert i de områdene. Så det er veldig lite trolig at det er relevant. Så lett å få de ut. Akkurat. Ja. Store ankerhåndterere jobber altså med nesten full utnyttelse, altså i forhold til at det er ikke noe excess-kapasitet nesten der heller. Så det er ikke bare å øke flåten med 10% i året nå. Vi får følge med. Takk skal du ha, Theodor Sørli i Fearnley Offshore Supply. Jeg tenkte bare på tampen å ta med at hovedindeksen på Oslo Børs er opp en god halvprosent nå på ukens første handledag, mens amerikanerne også tar fri, så det kan bli en litt rolig dag, ellers grønt rundt oss i Europa. Av analytikeroppdateringer ellers er det verdt å få med seg at DNB hever kursmålet på Panoro fra 36 til 41, gjentar sin kjøpsanbefaling den endte fredag på 30. DNB Markets også regnet litt på OKEA, gjekker opp kursmålet der med 3 kroner til 44, den endte så vidt under 40 da på fredag. DNB gjentar sin kjøpsanbefaling. Og så har vi Frontline, og SEB gjekker opp tankrederiet da fra 190 til 230. Gjentar kjøp der også. Den endte på 1,86 på fredag. Ellers verdt å merke seg, det har jo vært mye snakk og diskusjoner om situasjonen i Australia. DNB Markets har noen lystige ord for de som satser på frakt av flytende naturgass eller LNG, da inkludert selskaper som Cool Company. De skriver nå i en ukes rapport at vi er på vei inn i da høysesongen for gasskraft, og selv om europeiske gasslagere skal være fullere enn de var på vei inn i vinteren i fjor, så gjør da den australske konflikten at asiatiske og europeiske kjøpere i større grad i år kan måtte konkurrere om de samme lastene fra USA og Midtøsten. Og for LNG-rederiene så kan dette da innebære lengre seilingsdistanser og økte marginer på arbitrasje. Begge deler positivt for ratene. Så får vi se hvor bredt disse LNG-toppene smiler utover høsten og vinteren. Det var børsmålen for denne 4. september. Husk å få med deg økonomienhetene 14.30. Da har vi med oss Trygve Hegnar. I mellomtiden så får du siste nytt på FA1 og gjennom hele dagen. Ha en riktig god mandag alle sammen. Vi ses.